Hjertelig velkommen til, til Ultra Hardcore med, spesiell gjest, Scatman, eller Bæsjemann. Hvorfor heter du egentlig det, Scatman? Oi, hjelpes meg, jeg var mye zombier her. Ikke dø, Jonas. Nei. Fordi da blir folk sure, ass. Ja, de gjør det. De har, det føler den serien, de har satt sin lit til deg. Ja, men det fordi du døde så mye i starten. Du var sånn tullete uforsiktig i starten. Vet du hva jeg burde hete, Jonas? Nei. Hvis jeg skal få et sånt kallenavn som mitt kallenavn tatovert på meg, for eksempel, så kan det hete Dødaren. Dødaren, ja. Det fordi du døder deg selv. Det fordi jeg dør hele tiden. Men så er det på en måte, det er litt sånn hardcore ting å hete på svensk. Ja. Fordi det er jo egentlig noen som dreper folk. Eller morder, liksom. Bortsett fra at det er jeg som dør, da. Men navnet passer jo fremdeles. Ja, da er det jo ikke så tøft, på en måte. Da er jeg litt selvironisk kul. Det er en sånn tatovering jeg kan ha. Ja, det kan du vel. Men jeg skal ikke det. Oi, sånn. Hva gjør du denne episoden, Jonas? Jeg fortsetter med den farmen som du aldri gadd å bygge ferdig på skikkelig vis. Et hjem for oss, et hjem for deg. Det er vel ikke det farmen er, nei. Hva er navnet til farmen igjen? Eller, altså, det vet jeg jo, men... Et hjem for... Det er Hotel Cæsar. Jeg vet ikke. Nå er det... Kampen for tilværelsen! Ja! Googlet du det? Nei, jeg kom på det akkurat nå. Og jeg har ikke husket det. Det er jo en... Jeg kan ikke kalle det en joke, fordi det er ikke noe gøy, men det er noe jeg sier titt og ofte. Jeg gir farmen slagordet til Hotel Cæsar. Du gir farmen den gratis reklamen. Ja. Men nå... ja, ok. Så her må det være. Oi, jeg har funnet et hulrom til, Jonas. Det er litt spennende ting som skjer her av og til. Ja. Her i denne lille triste verdenen vår. Ja. Jeg. Og nå kjører jeg igjen en sånn mission. Fikse... Oi! Jeg fant en zombie! Vær forsiktig. Jonas, go on without me! Nei, jeg orker ikke det. Hva gjør du når jeg dør her, da? Jeg må fortsette selv, da. Skal du fortsette til du genuint dør? Ja. Er det en kontrakt i seerne nå? Ja, det har vært helt fra starten, da. Ja, men at du kan aldri slutte med mindre du genuint dør? Ja, jeg kan jo være litt aldri. Mer uforsiktig etter hvert og sånne ting, da. Ja, fordi jeg tenker at du kommer til å bli drittlei. Ja, men da går jeg og dør, da. Da er det seppuku, liksom. Seppuku. Hæ? Stemmer. Takk. Jeg surklet det i halsen min. Nei! Nei! Ok, sperre inn. Så, vegg. Hva hjuleste? Å, herlighet. Hva hjuleste? Det var en skeleton. Der brukte jeg flaksen min. Nå har jeg ikke mer flaks igjen, Jonas. Nå må jeg bli her. Oi, det er zombie her. Jeg har 1,5 hjerte igjen, Jonas. Jeg hadde 2,5 da vi begynte denne episoden. Jeg driver det på zombie. Og vi har kommet for lenge. Ja, er det zombie ved gården vår? Jeg er utenfor, da. Har lysansvarlig gjort en slett jobb? Nei, jeg driver å sette lyset på nytt. Light responsible done a delete job. Ok. Nå er jeg level 30, Jonas. Oi. Har vi nok shit til å lage et enchantment table? Ja, det tror jeg har tatt med. Vi har ikke obsidian bare. Det mangler vi. Har vi ikke obsidian? Nei, det tror jeg ikke. Og så ødela jeg akkurat diamanttakka mi. Ja, det var dumt da. Har vi ikke noe obsidian? Sjekk i testamentet, da. Nei, jeg gidder ikke sjekke det. Det kan du sjekke i når du kommer hjem. Fordi jeg er ute og lager farm. Jeg er en bonde. Bonde Jonas på... Hjem for oss, et hjem for deg. Bonde Jonas på G. Kampen for tilværelsen. Dette er jo på en måte kampen for tilværelsen, Jonas. Det var egentlig det var et resonemang jeg skulle inn i stad. Ja, det er slagordet vårt. Det er ikke slagordet til farmen. Men det er jo også farmen sitt. Nei. De er for utdatert og kjedelige. Tror du noen... Oi! Her var det en liten lurendreier, ja. Tror du noen er enige med oss i det, Jonas? Dette er på en måte farmen 2.0. For det er ikke så... Det er ikke sikkert alle er enige med oss i det, nei. I'm not so diagonal sure. Nei, og der lagde jeg litt rom for å hente... vann, det var lurt av meg. Sånn. Putt ut det der. Og jeg har til og med lillipads oppå alt vannet, vet du. Dette er knakende bra. Nei, Jonas, jeg har 2 obsidian. Da mangler du en. Kan jeg meddele da? Er det sånn det er? Det er vel det, er det ikke det? Jeg vet ikke jeg. Jeg vet ikke jeg vil.
Birgir, jeg søker på Minecraft Wiki på mobilen min. Jeg tror det er det. Jeg tror det er tre, altså. Skal vi se, her må vi også... Enchantment table. Åh, fy søren, det er blitt så digg, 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 digg. Litt gullrøtter her nå, altså. Nei, Jonas, det er fire, og så trenger man to diamanter. Ja, en. Ja, men jeg har en også, og jeg har jo ikke noe jaw-hakke. Jaw-hakke. Og så er det 1,5 hjerte. Det er lite. Oi, oi, hva i kjulest har skjedd her? What in the hollowest? Er det noe dramatisj? Nei, jeg vil ikke si det er dramatisj. Det er dramabord. Det er ikke så dramatisj. Men jeg må huske å lyse på det. Ikke rart at bord på tysk er tisj. Fy søren, ass, det er fint her, altså. Jeg liker det, liker det, liker det. Positivt at du har yrkesstolthet, Jonas. Ja, det er, jeg vet det er veldig sånn, det er ikke det mest morsomme jeg kan gjøre det jeg driver med akkurat nå, men man kan ikke alltid gjøre det mest morsomme. Det blir så deilig her. Dette er virkelig sted vi kan leve. Dette er et sted vi kan bo. Dette er et hjem for oss, et hjem for oss. Et sted vi kan leve, sted, hva er det igjen? Her kan vi bygge, her kan vi bo. Det er noe dramatisj. Er det det? Ja, det er noe, det er dramatikk. Altså, teater. Er det det? Det er noe teater, ja. Hva da? Nei, det vet jeg ikke. Ikke spør meg om det. Ok. Dette tror jeg blir den beste episoden hittil. Åh, ja, ja, ja. Det er helt klart. Klinkende klart. Jeg lager litt sånn spade sånn. Jonas, det jeg tenker nå, da, nå ser jeg på meg selv som litt sånn minor-robot. Ja, ok. Jeg tenker at jeg må utspille min nytte før jeg dør. Du skal jo ikke dø, Henrik. Jeg vil jo ikke være alene. Jeg tror vi er alle ganske mentalt forberedt på at det kommer til å skje før heller enn siden. Jeg synes nå heller at du skal fokusere på å være forsiktig. Ja, men tenk så mange gøye opplevelser jeg ikke kommer til å få da. Du kan være uforsiktig i alle andre serier, bortsett fra denne her. Emerald? Vi burde jo egentlig handle litt med villagerne, da. Ja, jeg har Emerald, jeg vet du. Fikk en del Emerald, jeg vet du. Ja, vi burde jo handle til oss noe greier. Skal vi se... Der og der. Skal vi se. Fortune 3 i Enchanted Book og sånn. Enchanted Book, du. Ok, jeg drar ned i hula igjen, Jonas. I hula, og så... Gjør det! Og så bare mine. Men hvis jeg tar litt rande fall damage nå, så er dette en soloserie. Ja, men det skal du jo prøve å unngå da, Henrik. Jeg skal gå under det, men det kan fort skje. Nei. Kom igjen, kompis. It can quick spoon. Du kommer til å bli så glad når du kommer opp hit og ser hvor fint jeg har gjort det her og sånt. Jeg burde egentlig tatt en titt nå, da. Det er muligheten. Ja, du har altså sagt at hvis du dør, så skal du alltid være med meg og spektere meg. Det hadde jeg glemt. Det har sikkert ikke så gjerne våre glemt, så det er sikkert noen som har mynt deg på i kommentarfeltet. Det har jeg ikke sett. Nei, men det er bare... Ikke fordi jeg hater kommentarfeltet, men fordi det kan være at vi tok opp to episoder i slengen. Som vi pleier å si, kommentarfeltet er vår venn. Kommentarfeltet, ja, det minner meg mellom linje. Søren, det er mye gullrøtter der, ass. Da, Henrik, ja, nå har jeg mekka det, ass. Jeg har klart det. Er du i mekka? Jeg har mekka det, mann. Ok, hva har du i mekka det, mann? Det er bare så utrolig bra den begynner å bli, den bondegården her. Vi har ikke matproblem lenger, da, for å si det sånn. Nei, og det er jo positivt, fordi matproblemer er noen av de kjipeste problemene man kan ha. Hæ? Har du knegger av? Jeg har hatt du sa posi. Positivt? Posi. Jonas, jeg fant litt gull, jeg. Å, oh, jabba baby, jabba baby! Jabba baby, jabba baby. Men du spiste et gulleple, så du har ikke bare et halvt liv igjen. Jeg har 1,5, fordi jeg kjempet mot en... skjelettet kjempet mot meg, da. Ja, ja, de skjelettene er noen kranglefanter, Henrik. Ikke bry deg om det. Jeg skal ikke bryre meg om det, Jonas, men nå har jeg i hvert fall 8 gull, så det er nok til et eine Apfel auch. Eine Apfelkorn. Og så kan vi jo se hva som skjer, da. Eine kleine Apfelmusikk. Det er en greie, er det ikke det? Nei, eine kleine Nachtmusikk er en greie. Ja, det er en greie. Det var så like ord du brukte, Jonas, og det var kanskje ikke tilfeldig.
Like tyske ord, i hvert fall. Ja, det var det. Apfel er et tysk ord for eple. Eine große Apfel. Nå har vi noe. Okay. Tenk om noen har tyske foreldre. Ja, aber schnell. Eine große Apfel. Mit danke. Med takk. Takk. For meg. Komma med takk hadde jo funket. Ja. Her må vi rett og slett gjøre plass til medistere, som på en eller annen grunn var noe man sa et sted en gang. Det er jo en julemiddag eller noe sånt, det er jo ikke det så veldig unaturlig. Gjøre plass til medistere, men det er en sånn fleksnes-ish ting å si, skjønner du? Og det er det? Å, ja. Ok, jeg tok ikke den referansen da. Jeg er dårlig på referanser, Jonas. Det skjønner jeg at du ikke tok den referansen. Hvis vi hadde vært et referansebasert program, og vi er jo ikke et program engang, ja, så hadde ikke vi oppnådd den samme suksessen, for det er bare du som kan levere de. Kan du komme med et eksempel på et referansebasert program? Nei, fordi det kan være at det er mange referansebaserte programmer som er det uten at jeg vet det. Men du tar ikke referansene? Nei, så jeg hadde ikke visst det. Det er artig da, Henrik. Ja. Det er ikke så artig, men det er litt gøy da. Det er litt gøy da. I det minste litt gøy. Det jeg gjør nå, Jonas, er at jeg holder inne det mens jeg går inn mot veggen, og så justerer jeg tempoet mitt etter hvilken vinkel jeg har. Sånn at når jeg beveger meg mye mot venstre, så går jeg fortere. Når jeg beveger meg mye mot høyre, så går jeg saktere. Og så tilpasser jeg hastigheten således. Det er veldig spennende det som skjer her nå. Det er godt å høre at noen har det spennende. Det finnes nok mange som har det spennende, Jonas, men akkurat nå er jeg i den klubben, da. Og her var det en litt av lurendreier som falt utenfor systemet, stakkars. Du har enda ikke funnet noe gøy. Nei. Eller jo, jeg har jo det. Jeg fant jo gullet, da. Og det rumlet noe fælt i magen min. It's a rumble. Ja. Skal vi se. Åh, det er bare pirkorama det her da, men det blir så fint, det blir så fint, det blir så fint i denne hagen min. Du burde vært artist, Jonas. Jeg burde vært visesongere. Vil du bli artist? Og hva er det igjen? Det er Chrisorama Dankolini. Åja, Christinius Dankus Maximus. Ja. Ja, det kan stemme. I den ganske tøffe P3-låta. Det kan stemme. Den synes jeg var fin, den Attitude Problem. Den synes jeg er veldig gøy. Den synes jeg er gøyere enn... Oi, jeg holdt på å gå i lava! Mista lava. Da devrer du da. Og da må du bare... Da er du dømt til å se på meg spille denne her til jeg devrer. Ja, det var tungt da, Jonas. Ja. Du må prøve å ikke... Jeg har undervurdert... Jeg synes vi har overlevd mye lenger enn hva jeg trodde vi skulle klare å overleve. Ja. Det er jeg enig i. Eller, altså, det er jo vanskelig å overprøve dine tanker, på en måte. Fordi ja, jeg har jo dine tanker. Jeg tror på at du er enig, altså. It's your own tanks. Men nå beveger jeg meg rundt en lavapøl, Jonas. Ja. Jeg hører en zombie knurre. Ja. Skal jeg gå rundt hjørnet? Ja. Ok. Nei. Å nei, men jeg mente nei. Ja, det var fakler der. Det er trygt, jeg har vært der før. Skal vi se. Jeg skal spise litt gullrøtter, ja da. Jeg tror du kommer til å bli svært imponert over det flotte gårdsområdet jeg har lagd. Så bra. Sånn. Det er godt belyst også. Jeg bare setter noen stolper ned i bakken. Jeg synes... Det jeg har gjort, sånn som i halvteknologisk, så ble jeg så frustrert over at vi ikke hadde noe orden på gårdsdriften vår. Nå har det bare blitt totalt kaos her. Og det ser ganske bra ut. Det er et veldig kult kaos. Ja, jeg synes at sånne... Altså, en åker skal ikke være regimentert. Regimentert? Regimentert. Det skal ikke være orden i en åker. Nei, det skal jo ikke det, og det har vi total mangel på nå, og det ser fabelaktig ut, om jeg så må si det selv. Det ligner på en fabel? Ja, det synes jeg. Så absolutt. For det er jo kriteriet for fabelaktig.
Skal vi se, så får vi lære med tiden da, om det er for mørkt baki her. Foreløpig har du ikke spånet noe der i hvert fall. Hva skal vi lære, hva skal med tiden lære oss? Hæ? Hva er det du driver med? Forsøk på humor. Åja, nei, det var ikke gøy nok, nei. Nei. Men man må liksom, man må prøve å kvalifisere oss, og noen ganger så går det. Ja, noen ganger, som vi har sett her i dag, så går det ikke. Some hallways, it doesn't walk. Jeg trenger vann, jeg trenger vann. Gi meg vann, vær så snill. Vann, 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 vann. Dette er en av de mer fyldige samtalene vi har hatt på en stund. Ja. Men jeg tror folk liker det. De har sagt at de vil ha det ukløpt, og da får de det. Ja. Men har de det? De som ser på Ultra Hardcore, de er med på kontrakten her for ukløpt. Men det er jo på en måte... De er jo, jeg vet ikke om de er enige eller om de er med fordi de er, altså liksom, det går ikke an å være med uten å være med, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner ikke hva du mener. De, nei. Nei, det ga ikke så mye mening egentlig. Nei, det gjorde det var litt det. Interessant tankeekskrement. Eller ekskrement, ja. Mest ekskrement. Ja, det var nok mer tankeekskrement enn noe annet. Fy søren, nå er det så ryddig her at det holder på å gå for meg. Men Jonas, jeg fant diamonds. Å, det er bra, mann. Det er bra, mann. Og det er jo ganske spennende, men jeg fant bare to. Ja, å nei, der var den til. Harry sett. Harry sett. Men Jonas, hvor mange diamonds har du da? Du har én. Så en til, da har vi 6 diamanter. Det kan det være, for det, nå begynner det å nærme seg et punkt hvor jeg kan gå inn og ta en titt på hva vi har og ikke har. Så nå er jeg ferdig med å bygge gård. Vi bare har ikke planta overalt. Ja, vet du hva? Det eneste jeg mangler å gjøre nå er å plante 64 rødbetfrø. Ok, vi gjør det, Jonas. Så kan jeg gå inn og sjekke. Og i neste episode så skal jeg mekke diamanttaket og enchantment table. Du kommer til å bli så stolt av meg når du ser den farmen her. Er rødbeter noe digga? De må tilberedes. Ja, jeg planter noe likevel litt rødbeter her. Det varierer jo området vårt. Hæ? Ja, det gjør det. Og det har aldri vært negativt. Nei. Eller det kan jo være negativt, men i moderne tidsregning har det ikke vært det. Skal vi se... Hadde vi noe gull? Ja, det var 7 gull da, ikke sant? Jonas, jeg heler meg litt, ja. Og da tenker jeg ikke på at jeg ulovlig overdrar stjålet gods, men at jeg... Det ble ryddig! Så deilig! Så skal jeg... Få se her oppe da, Jonas, det blir veldig spennende. Har du sett oppe da? Jeg går og titter nå. Åh! Oi! Ja, det var ganske sprøkt. Ja. Nå må jeg si meg ømpenert. Du kan løpe over hele også. Det er ingen... Du kan ikke falle ned i noen hull, sånn jeg har brukt masse vis av... Men Jonas, jeg har en idé. Hva da? Jeg skal vise deg. Du kommer til å bli så imponert. Impregnert. Skal vi se her. Her henter jeg litt sølv, og så... Nå skal du se, Jonas. Det blir så vakkert. Og her er det et stort tre. Henter du sølv? Sølv er ikke riktig bruk av ord, Jonas. Å hjelpes meg, Henrik. Hæ? Å hjelpes meg. Skal jeg hjelpes deg? Ja, litt. Hva er det du driver med? Jeg driver og lager en vei. Ok. Det er jo positivt, da. Sa du det igjen? Hæ? Positivt. Tror du ikke det blir fint? Hva da? Jeg ser ikke hva du gjør. Da er de på en måte små trær. Jo, det var litt fint. Det er nok det. Ja. Jeg tenkte at jeg vil lage, for å gjøre det ultimaticus finicus, så vil jeg ha en liten sti her. Ja, for man kan ikke vasse i planter. Nei, det blir litt dumt. Vass is das, liksom. Men synes du det holder å ha den én bred? Ja. Ok. Men Jonas, vi kan heller bruke jord og spade.
Og jeg synes det er finere. Nei, jeg vet ikke, men se her da. Skal vi bare teste. Ups. Oi, ups. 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 Hæ, funker ikke det? Hæ, skal ikke det funke? What? It no work? Kanskje det er 5 biome eller noe tull? Jeg vet ikke. Ok, det gikk ikke. Jeg synes det var fin grusstig uansett, ja. Takk. Ah, bra det her, Jonas. Jeg er veldig fornøyd. Er dette en episode? Nei, jeg må lage ferdig veien, da. Ja. Det var som det der. Som du sikkert skjønner. Det var det der med den veien og sånn, ja. Ja, det var det med den veien. Men jeg synes du bidro, jeg, til og med. Det var at jeg har skaffet så mange diamonds, jeg. Og du har skaffet mange diamonds? Ja, jeg har 4 diamanter. Oi, oi, oi. Så vi har nok til en jawhacke og en... Og en enchantment table, men så har vi kanskje ikke noen bøker. Her, eller, kompis? Hæ? Har du gått rundt og hoppet her, eller? Ja, jeg måtte hoppe for å sette opp trærne, ser man det? Å ja, det ødelegger kanskje... Det kan du få lov til å gå og fikse... Har du en jå? Du har jo mannen med jåen. Ja, her. Er du fra jåbru, kanskje? Nei. Da planter vi litt ribbiter. Sånn. Sånn! Det var litt av sti her. Og det ble deilig! Jeg tror dette blir veldig fint, Jonas. Ja, det her ble fint, det nesten, Henrik. Det er kanskje nesten litt for fint. Det er jo veldig ulikt oss. Men det er ikke ulikt meg, Henrik. Nei, det er sant. Det glemte jeg. Tjoho! Men abonner for å få med dere videre hva som skjer da. Kanskje jeg overlever en episode til. Ja, ja, ja. Fikk du takket noe særlig gull, Henrik? Som det var hovedmålet ditt. Ja, jeg gjorde det, Jonas. Jeg lagde gulleple, og så spiste jeg det. Og du fikk ikke tak i mer gull, nei? Nei. Ville du ha det, forresten? Det glemte jeg å spørre om. Nei, jeg har 4 hjerter, så okay. Lenge du... Ok, jeg har 3,5. Ja, ikke sant. Og så er jeg en idiot. Fjerner det treet her, ja. Veldig hyggelig at dere så på, folkens. Det er alltid hyggelig, folkens. Og så ses vi. Abonner. Ha det, ha det. Hei.